takker deg, Jesus, for ditt fullbrakte Golgata-verk. Takk, Jesus. Takk, Herre. Takk at vi hørte det i går fra Matteus evangeliet, at du ropte med høy røst. Takk, Jesus. Og jeg takker deg for at Guds ord gir oss svar på hva var det du ropte. Det er fullbrakt. Ja. Halleluja. Du vant en evig seier. Ja. For oss. Takk, Jesus. Takk at du er her midt iblant oss, Jesus. Uansett hva vi føler, uansett hva vi tenker, uansett hvordan vi kjenner at vi har det, så er du her. Og jeg ber virkelig om at vi skal få kjenne det klart og tydelig. Takk for det du har gjort denne helgen her. Takk at ingen av disse helgene er like, men at du har berørt folk på djupet. Så Jesus, takk at du fortsetter å være her gjennom dette møtet også. Så la ditt nærvær komme ned. Og du være synlig midt iblant oss, Herre. I Jesu navn. Amen. Det er alltid sånn rart når han kommer. Jeg pleier å si det hver gang, og det jeg gjentar meg selv. For det er liksom, og så sier man liksom, ja, den siste store dagen i høytiden. Men så tenker jeg hele tiden, nei, men det er jo dette som er begynnelsen. Vi kan jo ikke på en måte bo på lokalet. Det er jo nå vi på en måte har fått fylt på og skal gå ut i hverdagen. For vi kan jo ikke bare leve på øvre salen. Vi må jo liksom leve dette livet, det vi har fått da ut. Disse så disiplene som ble fylt av den hellige ånd på øvre salen, de ble jo ikke sittende der. Heldigvis for oss. Så ble det ikke være noe der. Det er noe med det at jeg har litt ting jeg har lyst til å lese selvfølgelig i Bibelen og sånn. Og det, jeg tenker jeg burde jo hatt sånn her innledning og alt det her. For det første så vil jeg gjerne bare si takk for at vi får lov til å være her. Vi som team, at vi får lov å komme. Og vi får jo stort sett bare lov å gjøre akkurat som vi vil. Det er liksom ikke noe grenser for noe som helst. Det er liksom bare vi får lov til å bare gi alt av det vi har på den måten vi er da. Det er liksom ikke noe begrensninger av noe slag, og at jeg får lov å stå her og prate, og dere faktisk sitter og hører på, det er jo et mirakel. Men det er veldig stort å få lov å bare komme da, og jeg tenkte, når var det jeg kom hit første gang? Var det i 10 eller var det i 11? Det begynner å bli en stund siden. Og det er liksom det å få lov å være her og bare dele hjertet og dele det som Gud gir, det er stort. Så jeg er veldig takknemlig at vi får lov til det. Rett og slett bare at vi får lov å være her. Og det er liksom, Jesus er like sterk hver gang, og møtene er forskjellige og mye sånn. Og veldig mange, veldig mange av dere betyr så utrolig mye for oss, da, for meg og så videre. Og det er sånn som jeg sa, i det jeg kom inn her, så snakket jeg med en av brødrene som kom inn, som har vært her både fredag og på møtene på lørdag og er her i dag. Så sier jeg at det er så godt å se ansiktet ditt når jeg taler. Det er så godt å bare å se og hvile blikket på ansiktet ditt og se at du er til stede. Og jeg kjenner at jeg får styrke av det. For det handler jo om en det er liksom, ja, jeg står på plattformen, men du er like viktig i hele denne settingen. Og det at når jeg da kjenner at, oi, liksom, Jesus, hjelp, liksom, du kjenner på et annet, og så hviler du bare blikket på en broder eller en søster som bare er der. Og du kjenner at du bare får kraft.
Og jeg kjente det så spesielt, jeg sa det til denne broderen, og jeg bare kjente så spesielt liksom, hvordan det har styrket meg da, gjennom helgen, å se det ansiktet som har sittet der og vært så til stede. Og det er jo ikke sånn, jeg skjønner jo det at du lokker øya og nyter og alt det her, men for meg så har det bare vært en sånn, jeg er så glad for det, at det er liksom at vi er forskjellige da. Jeg har selvfølgelig så mye jeg har lyst til å fortelle, og det blir sånn der, åh, så er helgen over, ja, det, ja, ja. Heldigvis så finnes det masse folk som kommer og deler Guds ord, sånn at dere får det dere skal ha, men en ting som jeg har lyst til å snakke om er, hvordan, det høres så dumt ut på norsk egentlig, altså det er noe som heter Jesus in disguise, altså Jesus i forkledning. Og det er noe med dette her med at, når Jesus han er midt iblant oss, så ser du han ikke alltid, men han er jo i oss. Så når vi går ut, så er vi på en måte Jesus i forkledning. Jeg sier ikke at du er Jesus, ikke det jeg sier. Men jeg sier at når du er på oppdrag med han, så er du på en måte Jesus i forkledning. Og jeg får jo høre en del historier. Jeg har bare lyst til å fortelle noen sånne små sånne glimt, da, hvis det er greit. Jeg skal lese et skriftsted også, men dette her med at i begynnelsen, da jeg var helt nyfrelst, det er jo begynner å bli en stund siden det nå, men da kan jeg huske det at det var folk som i menigheten som stadig kom med bibelvers, noe de hadde fått av Gud før møtet. Bare sa, vet du, jeg må bare gi deg det her, jeg kjenner at dette er fra Gud. Og da visste jeg jo hvem det var som ga det stort sett da. Men det hendte at jeg plutselig kanskje åpnet bibelen min, og så lå det noe der. Det kunne ligge et bibelvers, det kunne ligge en liten hilsen, det kunne ligge en liten blomst, en liten et eller annet, det kunne til og med ligge penger der. Og jeg tenkte, hvem? Og det var liksom, det var akkurat den der lille, den der at Jesus sa, jeg ser deg. Jeg bruker mitt folk til å vise at jeg ser deg. Og den gangen så var det faktisk veldig vanlig i den menigheten som jeg ble født inn i, at folk faktisk hørte fra Gud for de som var i menigheten også. Vi var jo en familie, vi hadde da en jente på 5 år, vi hadde ikke så mye penger i det hele tatt, det var ikke sånn fattige, men vi hadde vel ikke så mye. Og disse her søstrene og brødrene som var i bønn for oss, og så hørte de fra Gud, så stakk de til oss ting uten å skryte av det, uten å liksom, å, se nå har jeg vært og gjort ditt og datt, og liksom, ja, nå var Gud min, han var på. Det var ikke noe skryt over noen plattform eller noe, det var bare det normale kristenliv. Så, ergo så ble det jo sånn liksom at jeg trodde det skulle være sånn, at det var sånn overalt, at dette var normalt for Guds folk, at de var i bønn, og så ble de minnet på dem som trengte noen ting. Og jeg hørte jo historier, ikke sant, om folk som fortalte til inspirasjon da, i sånne små grupper, fortalte de liksom sånne ting at Gud hadde minnet dem på å velsigne liksom en enslig mor og folk som var utenfor menigheten og sånn, og jeg kjente åh, det er så i Guds ånd, det er så utrolig sterkt, og jeg tenkte, jeg vil ha mer av det, altså den her Jesus i forkledning, den her Jesus in disguise, at Guds folk skal være til velsignelse for hverandre, men også for altså at vi hører fra Gud da, uten at vi selv skal stå og skryte av det, skjønner du tanken? Det gjør jo ingenting om du forteller det, men det er mye mer morsomt når ingen egentlig vet hvor det kommer fra. Det er jo det som er skikkelig gøy. Og kan du si, det var en som fortalte at hun hadde sittet i bønn, og dette er en del år tilbake, hun fortalte da, takk og lov at du fortalte, for jeg var nyfrelst, og jeg trengte å lære disse tingene. Så hun fortalte det at hun syntes det var så spennende, for hun hadde sittet i bønn, og så hadde hun blitt minnet på ei som ikke var i kirka, da, som ikke var kristen, og hadde blitt minnet på dette mennesket mens hun ba. Så hadde hun spurt Jesus, hvorfor minner du meg på? Og så hadde Jesus sagt det at du skal velsigne deg for du sliter. Og så hadde Jesus gitt deg en konkret pengesum, et konkret tall. Og hun hadde tenkt, nei, men det har ikke jeg råd til, det går ikke. Ja, men liksom, så hadde jeg kjent hvordan Gud bare, jo, gjør det her nå i tro. Og det var altså så utrolig spesielt, fordi at hun hadde da tatt disse pengene, altså du kan si, nå har vi jo bare kort alle sammen, men altså det var jo kontanter, så hadde hun tatt eksakt på øret, og lagt disse pengene i en konvolutt. Og så hadde hun da puttet dem i postkassa til dette mennesket.
Og ikke med noen navn, ikke hilsen Jesus, ikke hilsen meg, eller hilsen, ingenting, bare sånn. Og så gikk det noen uker, så gikk det et rykte. Da hadde denne jenta fortalt til sin vennekrets, at vet du, jeg gikk i postkassa mi, og der lå det en konvolutt, og i den var det penger, og det var eksakt det beløpet som var på den regningen jeg ikke fikk betalt på øret. Og hadde klødd seg i hodet bare, hva er det her? Hvordan kan det stemme? Hvordan kan det være? Og liksom, tenk for et rykte, altså så utrolig morsomt. Jeg bare tenker, det er jo dette som er gøy. Når ingen på en måte kommer og sier, å, tusen takk for at du velsignet meg. Du vet jo ikke hvor du skal gjøre av deg. Altså, vi har lov til å gjøre det i det synlige. Men du, verden og morsomt det er å være en sånn Jesus i forkledning. At vi bare... Hvis du leser evangeliet, så ser du at Jesus han var innom både her og der. Han, og folk bare, ja, hvem var som helbredet det? Nei, jeg vet ikke. Ja. Han gjorde seg, ga seg til kjenne etter hvert, selvfølgelig. De fant det ut hvem det var. Men det var noe med dette her med at jeg var ikke så opptatt av liksom, på en måte, hvem det var. Det var bare at det var Gud fikk ære, og at mennesket ble velsignet og ble glad. Da. En annen historie som jeg synes var så utrolig sterk å høre, det er også tid tilbake, og sånt nå, og jeg har ikke lyst til å nevne navn, jeg har ikke lyst til å nevne sted, for det er ikke viktig. Det er liksom disse tingene. Og det var liksom en ung jente som var på en bussterminal, sto da på Narvesen og skulle egentlig betale for å skulle kjøpe et eller annet, og det viste seg at hun hadde ikke penger på kortet, hadde ingenting, altså en ungdom. Ganske desperat, liksom du så, jeg bare observerte liksom dette i denne samtalen, at dette her var visst ganske klart at hun hadde ikke penger da. Og det som er at denne ungdommen var jo da fortvilet, fikk jeg høre, og at hun hadde da prøvd å få tak i penger, prøvd å få tak i det hele tatt. Men så var det dette her med at når du da er en kristen på stedet som har øra åpne, og følger med, og ikke bare hodet inn i en mobiltelefon eller et eller annet sånn, og bare sitter der, men faktisk lytter, og faktisk kanskje har vært i bønn, og kanskje er våken for omgivelsene sine. Og det vedkommende, det hadde jo tydeligvis hørt og la merke til denne situasjonen, og dermed så var det sånn at, ja, har jeg noe, altså det er en fordel å ha kontanter, altså. Ha noe kontanter med deg når du er ute, det kan hende det faktisk trengs. Det er ikke liksom så lett da, på en måte at du kommer, ja, nei, men skal jeg vipse deg et eller annet? Altså det, jeg tror det er lettere å velsigne hvis du har noen kontanter i lomma. Men i hvert fall, dette mennesket gikk jo da bort til denne her ungdommen, og ga da ikke et svært traktat. Ikke en svær invitasjon til møte, men ga faktisk det som denne jenta trengte. Hun trengte penger til bussen hjem. Og bare et Gud velsigne deg, og så var det over. Og det ansiktet, altså jeg kan tenke meg liksom hele situasjonen, hvordan det der er et lite øyeblikk i en hverdag på en ungdom. En dag senere, ikke sant, så regner jeg med det at dette her mennesket vil finne ut at det, der var Gud. Der var Gud. Der var Gud, for Gud vil minne på alle disse stedene hvor han har vært, og hvor han har brukt sitt folk til å velsigne mennesker underveis. Sant? Så spennende. Rett og slett. Altså, Bibelen er full av steder hvor det fortelles hvor det ikke brukes noen navn. De er ikke nevnt ved navn i det hele tatt, men det, historien er der, men navnet er ikke der. Og vi har liksom... Vi synes jo det er veldig spennende, bare, å, vet du hva jeg har gjort, liksom, ja, nå har jeg vært der, og de var sånn. Men, altså, jeg har lyst til liksom å bare kaste den ut over hele Sortland. Denne utfordringen over Guds folk. Finn måter å velsigne på. Finn måter, så ikke bare liksom å på en måte, liksom, det er ikke alltid at alle synes det er like trygt, kanskje, så jeg skal bare gå bort og be for folk, og det er flott hvis du synes det er flott, men det er flere måter å velsigne på. Altså, vi kan ikke bare være begrenset til den ene måten å gjøre ting på. Det er så mye mer. Du kan, altså, det er veldig mange det som sa, ja, hvis de har, altså, de har vondt i et tå, det er veldig godt å slippe det, men du, verden er mye bedre der å få betalt regninga di. altså, eller ja, takk begge deler, som Ole Brom sier.
En annen situasjon som jeg synes også var så utrolig morsom, jeg må fortelle det nå da, for at det, liksom, det handler om, kan du si det, jeg har jo fått servert ganske mange sånne historier av mye som har skjedd. Og denne situasjonen her, sånn, den var ganske artig, fordi at, kan du si, vedkommende da var da i stor kassakø på butikken, bla bla, mye stress, mye kav, diverse sånn forskjellig. Og så, du vet at, og det er få folk i kassa, og alt er litt sånn kaotisk. Og denne personen hadde da handlet ferdig, og sto og pakket varene sine, og la merke til neste mann i køen hadde øra på, og hørte, nei, det er ikke dekning på konto. Og bare, hm? Var det ikke dekning på konto? Hva skjer her? Fester blikket, og da ser da at denne menneske har handlet og har ikke penger på konto. Voksen menneske, denne gangen ikke noe ungdom, men voksen menneske har da tydeligvis ikke dekning på konto. Har bare handlet seg noen små blomster og litt sånn forskjellige ting og tang. Ikke dekning på konto. Og der er en av Guds disipler ute med øra på. Ikke bare, ja, jeg skal handle, skal ta ham med min ting. Nei, øra på. Og denne dama, hun, da selvfølgelig, man kunne jo da gå bort og sagt, ja, liksom, ja, jeg skal betale det for deg. Men det er ikke alle som synes det er greit. Og da får du faktisk ære. Åh, vet du, han var jo så utrolig fantastisk, han betalte denne for meg, og, skjønner du? Men i hvert fall, så denne personen som da ikke kunne betale, sa liksom sånn at, ja, nei, vent litt, jeg må gå og ordne. Så jeg vet ikke om hun da på en måte kanskje skulle prøve å sjekke banken eller få overført eller et eller annet. I hvert fall så forsvant jo henne mens varene lå igjen. Hun skulle jo da komme tilbake. Hvorpå da denne som hadde øra på, sneik seg inn i køen og sa, jeg skal betale de varene der. Liksom fort der før hun kommer igjen. Og så bare kassa dama bare, å, jaha, skal du det? Ja, jeg skal betale, kan jeg gjøre det nå? Sneik inn i køen. Varene ble betalt. Vedkommende som betalte varene tok seg en tur, passet på å ikke bli oppdaget, så noen skulle da si at det, liksom, ja, det er liksom den personen i den jakka der og der henne, eller han eller den, ikke sant? Og så fikk vedkommende se på avstand en veldig forvirret dame i kassa. Prøver å betale. Ja, men det er betalt. Ja, men det er betalt. Ja, men du kan ikke betale det to ganger, det er betalt. Ja, men hvem er det som har betalt? Det har ikke peiling. Tenk deg, når da denne damen kommer, liksom, går ut med varen og bare, hva? Ikke sant? Kommer hjem og setter blomstene på bordet og tenker, hva skjedde nå? Tenk deg, liksom, kanskje når familien kom hjem, ikke sant, og bare sånn der, vet du hva? Jeg var på butikken, og så hadde jeg ikke dekning på kortet, og så plutselig så når jeg kommer tilbake og skal betale, så er det betalt. Jeg skjønner ikke. Og kanskje hun da sitter i syklubben sin og forteller, ikke sant, eller hva den er for noe på strikkekafé, eller hva de holder på med. Altså, dette her må påvirke i all denne verden, hvor det er så mye negativt, så mye fy, og æsj, og alle er så slemme, og ingen bryr seg, og alle sitter på huet i sine mobiler, og ingen er opptatt av noen, ingen ser, ingen hører, alle er liksom bare i sin egen. Hvordan Guds folk bare kan være til stede, da. Og det er liksom, det er så mange sånne historier, og jeg synes det ligner litt, bitte grann på Jesus. Vi er jo hans ansikt utad, er vi ikke det? Vi er hans ambassadører, vi er hans, og det her med å ha den her gleden av å faktisk kunne få lov til å si det når du pusser tennene om morgenen. Jesus, vis meg noen jeg kan velsigne i dag. Og sørg for at de ikke finner ut at det er meg. Sant? Ja, for vi har litt lyst til å pusse på glorien. I dag var jeg flink. Har vi ikke det? Nå har jeg gjort en god gjerning. Check. Vi er litt sånn. Vi har lyst til. Og det, vi synes jo det er litt ordentlig hvis noen får med seg at vi faktisk har gjort noe riktig. Selv om vi egentlig på en måte vet at vi ikke burde. Men likevel synes vi at det er... Ja. Sånn. Det er... Jeg selv fikk opplevd det en gang at... Det var Gud minnet meg på å gi en større sum, og det var sånn, nei, jeg vil ikke.
Det hender jo innimellom. Og det var sånn at jeg kranglet med Gud. Jeg sa, vet du, jeg har sparegris. Jeg har gris. Sånn til kontanter. Gris, ja. Så jeg det tar litt tid å putte ting på den. Og jeg hadde spart opp ganske mye egentlig på den som jeg hadde et mål med. Og så, kom jeg i en situasjon i et sted som jeg bare er på besøk da, som forkynner. Og dette mennesket hadde så utrolig mye trøbbel med ditten og datten og sånn og slik. Og jeg tenkte, ja, Gud velsigne deg, jeg skal be for deg, ikke sant? Du kjenner den. Ja, vi skal be om at Gud, ja, Gud formår, og det liksom, alt dette her greiene. Ja, men vet du, Gud bruker mennesker. Han bruker sitt folk til å velsigne. Det kommer ikke bare ramlende ned, liksom sånn fra, så kommer det dalende ned gjennom er sky og ned i lommeboka til noen. Han bruker oss. Han har lyst til å bruke oss. Og ergo så kan du si til oss, for jeg var jo der, ikke sant? Ja, da, for jeg har jo ikke stort sett. Ja da, Gud skal velsigne deg, jeg skal be for deg at dette ordner seg og greier. Og så kjører jeg hjem, aner fred og ingen fare, og så sier Gud, ja. Solfrid, vær så god. Nå skal du. Nei, vil ikke. Ikke sant? Men du vet det når det er han. Du vet det, ikke sant? Så jeg hadde jo... Den dragkampen den var jo egentlig over. Når du har gitt livet ditt til Jesus, så er det jo egentlig ikke noen dragkamp. Sånn egentlig. Men problemet mitt var da, jeg tenkte liksom, hvordan skal jeg få gitt det til henne uten at jeg får... liksom... Det var egentlig ikke noen måte jeg kunne få gjort det på, da. Så jeg ga noe konvolutten, og ikke sant, på neste gang jeg traff, og sa, ok, greit. Det her er fra Jesus, så jeg åpner når du kommer hjem. Punktum finale. Og hun takket og boket og nikket og nei og alt dette greiene her sånn. Og hadde jo ikke noe anelse hva som lå i konvolutten selvfølgelig. Og når hun kom hjem, å kjære venner, telefonen min ringte. Og vet du, og det var altså så mye, det var så mye takknemlighet at jeg visste liksom ikke, hva skal jeg gjøre med det? Det er ubehagelig når folk er nesten sånn at de susser føttene dine. Det er mye mer moro å være sånn Jesus i forkledning. Mye mer moro enn at folk driver hele tiden og skriver sånne kjærlighetsbrev og dikt. Og jeg vet ikke alt. Det er ikke grenser for hvor måte liksom, så opphøyer meg som en eller annen fantastisk engel. Jeg skulle bare vite hvor mye jeg protesterte. Det var ikke noe engel altså. Men du, verden, i det øyeblikket jeg ga fra meg det der, så var det det mest normale i alle ting. Det var en sånn fred og en sånn glede i det. Og det er noe med det at ja, det er greit å protestere, men du skal bare vite at Gud velsigner det så enormt. Når du gjør det allikevel. Og det å se etter muligheter, konstant se etter muligheter, hele veien liksom, hva skjedde? Og... Jeg sa jeg lovet at vi skulle se i Bibelen, så vi må jo det. Det er jo flere steder vi kunne, men vi skal faktisk til Johannes evangelium. Hvis du har med deg Bibelen, så er det på tide å dra den frem. Johannes evangelium. Det er da i Nytestamentet, Johannes evangelium, kapittel 5. Takk, Jesus. Nå tar vi fra vers 1, så vi får sammenhengen i hele historien her. Etter dette var det en av jødenes høytider, og Jesus dro opp til Jerusalem. Ved saueporten i Jerusalem er det en dam som på hebraisk heter Betesda. Den har 5 søyleganger. I disse lå det en mengde syke, blinde, lamme, vannføre som ventet på at vannet skulle bli satt i bevegelse. For en engel steg fra tid til annen ned i dammen og rørte opp vannet. Den som da først steg ned etter at vannet var blitt opprørt, ble frisk, var sykdom han så led av. Det var en mann der som hadde vært syk i 38 år. Jesus så han ligge der og visste at han hadde vært syk i lang tid. Han sa da til ham, «Vil du bli frisk?» Den syke svarte han, «Herre, jeg har ingen til å kaste meg ut i dammen når vannet blir opprørt, og i det samme jeg kommer, stiger en annen ned før meg.»
Da sier Jesus til ham, «Stå opp, ta båren din og gå.» Og straks ble mannen frisk, og han tok båren sin og gikk. Men det var sabbat den dagen. Judeerne sa da til han som var blitt helbredet, «Det er sabbat, og du har ikke lov til å bære båren.» Men han svarte dem, «Han som gjorde meg frisk, sa til meg, ta båren din og gå.» De spurte han, «Hvem er den mannen som sa til deg, ta den og gå?» Men han som var blitt helbredet visste ikke hvem det var. For Jesus hadde trukket seg tilbake da det var mye folk til stede. Senere fant Jesus mannen i tempelet og sa til ham, «Se, du har blitt frisk. Synd ikke mer for at ikke noe verre skal hende deg.» Mannen gikk bort, og han fortalte til judeerne at det var Jesus som hadde gjort ham frisk. Amen. Dette er bare en av historiene hvor det fortelles at Jesus han kunne komme til hvem som helst av dem. Men han valgte å stoppe opp ved denne mannen som egentlig hadde tanker om noe helt annet. Jeg vet ikke hvor mange egentlig rundt omkring her på Sortland som tenker at ja, nei, vet du, hvis jeg bare får komme til legen, hvis jeg bare får komme til, han psykologen, hvis jeg bare får komme til healeren, hvis jeg bare får komme til den og den, ditt og datt. De har så mange tanker, og de venter, og de håper at noen skal hjelpe dem, og de ligger på en måte bare der på venterommet og venter. Og plutselig så kommer Jesus der. Denne mannen hadde ingen anelse om at det var Jesus. Visste ikke hva han hadde å tilby. Visste, altså det virker jo ikke sånn ut fra denne historien her, som om han hadde noe som helst peiling på noe annet enn seg selv og sin egen situasjon. Det var bare han og bare, alle andre ble helbredet, men ikke jeg. Altså suttring og klaging. Det var liksom litt sånn typisk ganske mange du møter i dag. Ja, vi må være ærlige. Han var bare selvopptatt. Jeg vet ikke om han har hørt rykte om han der fyren som gikk rundt og helbredet folk. Jeg har ingen anelse, fordi de hadde satt sin lit til den der Betesda-dammen, de folka som lå der. De hadde ikke tenkt på noe Gud som skulle hjelpe dem, men det var en engel og litt sånne ting. Det var liksom litt sånn stilig, vi tar litt engledyrkelse og litt sånn, og så blir det så herlig at det. Vi må ha litt overnaturlig og litt sånn fin suppe som blir rørt sammen av noe visvass. Så han hadde ikke noen forhåpninger til noe som helst annet enn det. Og plutselig så står det en der da, midt foran ham. Og begynner å snakke med ham. Det er godt med han hadde ett øye på den der Betesda-damen, ett på den her, ikke forstyrr meg, jeg er opptatt her. Liksom, hva er du vil? Hvem er du? Jesus sa ikke, jeg er Jesus. Han sa ikke det. Han sa ikke engang, hvis du visste hvem som talte til deg, han sa ikke det heller. Han ga ikke noe som helst indikasjon på hvem han var. Av noe som er slag. Han sa ikke, faderen har sendt meg for å... Liksom, ingenting. Han bare kom med et spørsmål, vil du bli frisk? Og da fikk han en hel haug med unnskyldninger. Ja, du må jo vite det at hvis jeg blir frisk, så mister jeg alle pengene i NAV. Da må jeg jo begynne å jobbe. Da må jeg ditt, da må jeg datt. Det er jo konsekvenser. Ja. Du har jo folk som blir helbredet, ikke sant, fra, la oss si, psoriasis da. Du vet at hvis du virkelig har psoriasis, så har du da, er du med i denne foreningen, hvor du får gratis turer til syden, og de snakker om sykdommen sin, og de har et fellesskap, og de har gode venner, og så videre. Så. Du mister jo alle venner dine da. Mister gratis turen din til syden, som du har gjort i x antall år. Og Jesus sier, vil du bli frisk? Godt mulig jeg tråkker på et tå eller to, men det gjør ikke noe. Ha på deg vernesko når du kommer i kjerka. Ikke sant? Det har noe med det at de har liksom astmaforeningen, eller en eller annen ADHD-forening, eller jeg vet ikke, hjertesyk, alt det. Altså, jeg sier ikke at folk har lyst til å være friske. Men det handler noe om det at, jeg vet om ei, Hun kastet høreapparatet for at hun ble helbredet, altså, men hun putta dem i igjen fordi at hun syntes det var mye mer praktisk å være en del av alle de tingene som hun alltid hadde vært, hun hadde vokst opp alltid hatt trøbbel med å høre. Så ergo så var jo dette her med at det ble så skummelt å leve som en hørende og begynne med livet på nytt, at det var mye tryggere å gå tilbake og putte inn høreapparatet og ta tilbake den identiteten da.
som å være en som var, altså hun var ikke helt døv, men nesten. Jeg har hørt om folk som har reist seg fra rullestoler, som har gått og satt seg igjen. Fordi konsekvensen av er så livsforvandlende og så endrende. Men Jesus han er veldig provoserende. Han sier, vil du bli frisk? Vil du? Vil du? Ikke sant? Da Jesus løste meg fra røyken. Jeg røyka jo så vanvittig når jeg ble frelst. Jeg tente på den ene røyken med den andre og røyka det sterkeste jeg kunne finne. Selvfølgelig, vi tar alt helt, hele veien. Og jeg ba jo selvfølgelig da, Gud, for at du, ikke sant, du skal jo ikke fylle tempelet ditt med nikotin. Så Gud, liksom, du må liksom, ja, hjelp meg. Men vet du, jeg hadde jo ikke lyst til å slutte. Hadde ikke lyst. Men det var jo fordi alle de andre mente det. At selvfølgelig, så jeg skjønte jo det at jeg kunne jo ikke liksom stå og be for folk og lukte som et askebeger. Jeg skjønte jo det. Men jeg fikk jo lov til det i menigheten en god stund, men jeg kjente jo det i hjertet mitt, at det her var noe som ikke stemte. Og jeg ba, ikke sant? Og jeg var alltid fra, jeg prøvde å liksom kaste tobakken, og mannen min kom etter meg og sa, vær så snill, begynn å røyke igjen. Jeg ble jo helt mannevond. Jeg var jo, altså han, det var helt håpløst, og jeg slutta. Og så gikk jeg liksom rundt hjørnet og smugrøyka, når jeg var alene hjemme. Hvem er det jeg lurte av? Meg? Det er jo helt altså, jeg herjet så fælt med det, og jeg ble altså så, jeg kjempet og styret. Og så kommer plutselig Gud til meg, mens jeg liksom, altså jeg hører da den hellige ånd stemme, altså det er jo talsmannen, han taler. Så jeg hører når jeg kjører bil, så hører jeg, Solfrid, vil du? Slutt å røyke. Vil du bli fri? Vil du bli frisk? Og da tenkte jeg, da måtte jeg grave ganske dypt. For først er jeg sånn, ja selvfølgelig vil jeg det. Det er jo det jeg har bedt om hele tiden. Hva er det du maser om? Men jeg måtte grave djupt og se, ville jeg virkelig det? Og da måtte jeg innrømme overfor Gud at nei, faktisk så ville jeg det ikke. Ja, men jeg måtte innrømme det. Det har noe med det for at erkjenne, komme til sannhetserkjennelse. At vet du hva, jeg hadde ikke lyst, det var bare fordi at jeg egentlig burde, og den burdismen, den må vi hive ut. Jeg visste jo selvfølgelig at det var feil, fordi at jeg skadet kroppen min. At du er et tempel for den hellige ånd. Men den her måten å håndtere det på var jo bare tull. Så jeg visste jo at jeg trengte hjelp, men jeg visste bare ikke hvordan. Og når han kom og sa det så konkret, så ble jeg utfordret så voldsomt at jeg måtte være ærlig og si nei, egentlig vil jeg ikke. Jeg likte å røyke. Jeg syntes det var ok, jeg likte det. Det var måten jeg slapp av på. Det var liksom min eneste last, såkalt da. Etter at jeg ble frelst. For ikke drakk jeg, ikke gjorde jeg stort annet heller. Annet enn at jeg fløy etter Jesus hele tiden. Så det var liksom det ene jeg hadde igjen, da, som jeg likte å gjøre. Men når jeg erkjente at nei, egentlig så vil jeg ikke. Så var Gud nådig nok til å løse meg. Så 100%. At jeg gjorde det som jeg var helt sikker på var helt umulig, for jeg tenkte folk klarer ikke det. Men jeg la fra meg røyken på bordet, etter et sånt jentemøte vi hadde. Jeg er veldig glad i sånne husmøter og ting og ting. La fra meg røyken, dro hjem, våkna dagen etter og tenkte, ja, nå er det et eller annet jeg skal. Hva er det jeg skal? Åh, jeg røyker ikke lenger. Jeg hadde ikke lyst på røyk. Det var borte, totalt. Da var det Gud som hadde gjort det. Og dette konkrete spørsmålet, liksom den her, vil du? Vil du? Er du villig til å ta konsekvensene av det? Fordi konsekvensene er Jesus, han sier jo dette her, ikke sant? Og han får jo da den klagebølja tilbake, så det synger etter suttring og klaging. Men han innrømmer jo da til slutt at liksom, jo da, det er en mann som ikke har tenkt å gi seg her. Jesus sto jo der fortsatt og hørte på alt dette klagegreiene, han. Og det er jo så mange ganger, du er sikkert i samtale med folk, ikke sant? Du spør hvordan går det med deg, og så får du da hele, du får jo hele rullebladet, eller du får hele sykdomshistorien, du får liksom alle diagnoser, og du aner ikke, og du vet ikke. Og så sitter du bare og hører, eller du står og hører og hører og hører til de er ferdige. Og så må du da høre videre, og så som her så er det Jesus, han gir seg fortsatt ikke til kjenne, men han gir en ordre. Han ber ikke for den. Han står ikke med øya lukket og taler i tunger. Han gjør ikke det. Ikke noe sånt nå.
han driver ikke av liksom en sånn der hellig pekefinger eller og bare som du ser på bilder eller noe som helst. Han gjør ikke det, han bare gir klar beskjed til å ta senga di og gå. Handle på din tro, beveg deg, gjør noe med det. Det ikke noe som bare kommer, du må faktisk begynne å bevege deg inn i det som og Jesus veldig konkret det her at hvis du faktisk tror at dette mulig, så må du handle på det, og da begynner ting å skje. Det kommer ikke sånn, que sera, sera. Det som skjer, det skjer. Kan ikke si deg mer. Ramlende dalene ned. Så som jeg sa i sted, penger kommer ikke ramlende dalene ned. Det kommer via Guds folk. Guds folk kalt til å være til velsignelse på alle vis. Og jeg ser liksom den her, hvordan han da etterpå, jeg vet ikke hva de andre tenkte som lå der. Jeg vet ikke hvor mye, om de var så selvopptatt at de ikke fikk med seg hva som skjedde. Jeg tenker, det lå jo flere folk der. De lå der for en hensikt, og plutselig da, så det en som prater med en fyr. Kanskje de ser på litt på avstand og prater med en fyr, og så plutselig så tar han senga, så reiser han opp. Sånn, liksom, ja. Og durra går det. Og der forsvinner jo da Jesus, han blir jo ikke med ham. Kanskje det var de som var sladre? Sjalusi, ikke sant? Så han får lov. Han har blitt frisk, men ikke jeg. Vi skal ta han, vi. Vi skal sørge for at dette her, nå skal han få brokk. For dette her, altså, sjalusi, jeg har ingen anelse. Men i hvert fall så fikk jo han da, han ble jo konfrontert, og liksom, ja. Går du der og bærer senga di på en sabbat? Altså, av alle ting å anklage folk for, da. Det var liksom ikke noe sånn her, men så, du sto jo faktisk på beina dine, hva har skjedd her? Nei. Ja. Og jeg tenker, hva som helst annet enn et mirakel, skal vi peke på. Hva som helst annet enn det å erkjenne at Gud faktisk har berørt et menneske. Og så liksom, ja, hvem er syndebukken? Hvem skal vi ta? Hvem har fått deg til dette her? Hvorfor? Liksom. Og han sier, jeg vet ikke, var en gruppe heilig. Det var en kar. Han bare stod der og pratet med meg, jeg vet ikke hvem han er. Og der har du den her, jeg vet ikke hvordan Jesus, altså, om han smilte litt i munnviken. Litt skjevt smil. Men han dura derifra og tenkte, det skal bli moro å se konsekvensen av disse tingene her. Altså, hvordan han bare plutselig bare kommer og bare berører en person midt i en mengden. Hvorfor helbreder han ikke alle som var på det stedet? Jesus var jo der. Men det står det at Jesus han helbredet alle som kom til ham. Men her kom Jesus til denne mannen. Så du må ikke putte Jesus i en boks. Sånn er det, sånn er det, sånn er det. Og dette her med at plutselig en dag så er det du som står der. Plutselig er det du som liksom, mens de venter på noe annet. Jeg synes jo det er litt sånn herlig, for jeg har ikke spurt, men jeg får ta kjefta etterpå. Id forteller at hun var i en setting hvor hun satt og pratet med ei som hadde vært sleit med noe, mens de ventet i forbønnskø på at jeg skulle dukke opp. Og det tar jo tid, alle vet jo det tar tid hvis du skal vente på meg liksom. Og mens hun sitter der i den her, og de egentlig venter på at jeg skal bli ferdig, så kommer jo Jesus. Og så bruker han jo da sin disippel, sin tjenestekvinne der og da, og det er en blodpropp som fyker. Så det er jo et oppstyr uten like. Hun ventet kanskje på sin såkalt Bethesda-tanke. Men Gud valgte å bruke en tjenestekvinne på siden. Vi setter alt for mye fokus på at vi venter på et eller annet. Plutselig så kan Gud faktisk være her akkurat nå, mens jeg står og prater, mens du ikke snakker om, du ikke ber om å bli helbredet en gang, så bare plutselig så oppdager du, oi, Jesus har vært her. Du trenger ikke at noen liksom bare, ja, men det var jeg. For jeg hadde nådegaven, og jeg var lydig. Og jeg kom da stigende ned ifra min sky. Og så tok jeg et touch. Og der for sykdommen.
skulle jeg skrive i boken min, skulle jeg skrive bøker om hvor fantastisk jeg har opplevd. Altså, vi gjør så mye greier ut av det. Vi skal liksom, hvorfor kan vi ikke gjøre litt sånn som Jesus da? Hvorfor kan vi ikke bare la dette her bare flyte gjennom oss uten å hele tiden skal fortelle og snakke om hvor fantastisk og hvor flott vi gjør det? Veldig mye av det som jeg har av opplevelser i boksen, det har jeg ingen, altså, jeg har bedt for folk, har ikke tro i det hele tatt. Det er jo bare Jesus som har gjort det. Det er bare Jesus som skal ha all ære for absolutt alt sammen, men vi må jo sette den ene foten foran den andre og begynne å bevege oss. Å være til velsignelse, vi må ikke være så spissa at vi bare er opptatt av at vi skal gi en traktat, eller bare er opptatt av at vi liksom kun, jeg ber bare for knær. Jeg ber ikke for noe annet, bare for knær. Og så er det Tormod, han er spesialist på nakker. Og så har vi liksom Heidi, hun er god på hodepine. Og så har vi, altså, det er Jesus. Det er Jesus, det er ikke noe annet enn Jesus. Og selvfølgelig har vi gaver. Og det er noen som har nådegaver, spesielt på visse områder. Ja da. Men skal vi ha blikket festet på dem? Eller skal vi ha blikket festet på Jesus? Og du vet at når du har vært ute sånn, ikke sant? Du har snakket med folk. Jeg snakker jo med folk egentlig hele tiden. Jeg gidder bare ikke fortelle det så mye, fordi at det blir så... Men jeg snakker jo, jeg er jo konstant i dette her med at jeg er åpen for å snakke med folk. Sånn halvveis og delvis. Noen ganger er jeg litt trøtt og sliten, men det er alltid når jeg kjenner Gud drar meg i øra, så er jeg, prøver jeg å være våken. Men det er ikke sånn etterpå, jeg fikk ikke gitt dem Jesus, jeg fikk ikke, ja, selvfølgelig vi skal gi dem Jesus. Men de må få lov å smake og kjenne at Gud er god. De må få en smak av Guds godhet. For det er Guds godhet som driver til omvendelse. Det er Guds godhet som drar, det er den hellige ånd som drar mennesker inn til Guds hjerte. Så vi bare passer på å være til stede, sånn at vi får lov å være med på det her, fordi at det er ikke sånn at Jesus skal komme ned og gjøre noe som helst. Du og jeg skal gjøre disse tingene. Vi skal gjøre disse tingene, vi skal velsigne. Og jeg har lyst til å bare utfordre deg. Jeg har ikke lyst til å preke så veldig mye lenger, det har jeg egentlig ikke, for jeg har lyst til å bare utfordre deg veldig på det her med at du begynner morgenen din med å spørre Jesus. Bare si, ikke sånn der, gi meg et kunnskapsord. Ikke sikt så høyt. Ta den her til Gud, vis meg noen jeg kan velsigne i dag, og gjerne uten at de ser at det er meg. Jeg underviste om det en gang. Jeg husker ikke settinga på det, men det er lenge siden. Og jeg fikk noen rapporter tilbake som var så utrolig artig. De kom løpende tilbake, da snakker vi om å ha vitnemøte etterpå, altså. Når vitnemøtet kom da, så kom de jo løpende og fortalte, «Vet du, jeg spurte Gud om jeg kan ville bruke meg på morgenen. Det har jeg gjort da i så lang tid. Og du aner ikke, for det er det og det og det og det og det. Og de hadde en sånn glede i å fortelle hva Gud hadde gjort. Da er det vitnemøtet, vet du. I stedet for å sitte der, «Ja, jeg fant et ord her som ble så godt for meg». Altså, vi må fortelle om alle hans velgjerninger. Vi kan ikke ha hobbypredikanter som står der og skal bare fortelle om... De må fortelle om levd liv. Fortelle at Gud har vært der. Det er sånn som... Her sånn, jeg har liksom hørt noen historier som Harald har fortalt om møte med Gud. Og de bor i meg, de jobber i meg, de velsigner meg enda. Sånne levende møter med Jesus, ikke sant? Altså, det er flere her som har fortalt meg ting, og det lever i meg, det inspirerer meg. Det drar meg lengre ut, det drar meg til å se hva Gud gjør. Men vær en sånn Jesus i forkledning her på Sortland. Bare strø om deg med velsignelser. Og på Stokmarknes. Ja, og i Ballangen. Hvor nå enn du er da. Ikke sant? Jeg kan ikke begynne, for som Tormod sier, jeg begynner å snakke om hvor alle er fra, så har vi et problem. Men kan vi ikke begynne der da? Det er flott med sånne kampanjer og alle de som synes det. Men det er du og jeg, vi er kalt til å være til velsignelse. Vi er kalt til å berøre menneskeliv. Vi er kalt til å ha øra åpne og øya åpne. Og jeg prekte om det her på lørdag formiddag. Hva ser du? Begynn å se mennesker. Begynn å se dem. Og se, Gud, hvordan kan jeg være til velsignelse her? Hvordan kan jeg bidra? Hvordan kan jeg bistå?
Og Jesus, alt han gjorde var for at Faderen skulle herliggjøres. Ikke for at vi skulle herliggjøres. Ikke for at menigheten skulle herliggjøres. Alt er for at Faderen skal herliggjøres gjennom de tingene vi gjør. Jeg har bare lyst til å kaste ut den. Altså, det ikke, liksom, mange av disse helgene er sånn der, veldig sånn helligånds og ild og alt det her. Men jeg må preke det som jeg kjenner at Gud legger på hjertet. Og dere har hørt. Dere har hørt om Guds nærvær, om ild, å bli fylt av ånden. Alt dette her har de fleste av dere hørt og hørt og hørt. Det er på tide å gjøre noe med det. Og praktisere det. Og begynn med når du pusser tennene om morgenen. Jeg regner med du gjør det. Begynn med å si Jesus. Vis meg noen jeg kan velsigne i dag. Vis meg noen. Sørg for at jeg får lov til bare at de etterpå, så kan du når du går og legger deg om kvelden, så kan du tenke du og ja, Alfred, nei. Ja. Du og ja, Jesus. Altså, den her, tenk hva vi har vært med på i dag. Hva skal vi gjøre i morgen? Kanskje vi blir gladkristne? Ja. Halleluja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Det er et så spennende liv når du får leve på den måten der, og da blir du ikke så opptatt om det er gul eller grønn saft, altså. Grønn? Ja, det finnes vel det også. Eplesaft. Altså, da blir du ikke så opptatt av liksom bare, ja, han sa til meg og ditt. Altså, da blir du opptatt av det Jesus er opptatt av. Og da ramler det andre av. Da blir det ikke sånn, det er masse andre ting. Da blir det bare sånn, kan jeg fortelle hva Jesus har gjort? Kan jeg fortelle? Ikke sant? Jeg kom her sånn, og så snakket jeg med Heidi. Og sa, jeg må bare fortelle deg hvor god Gud er. Ikke sant? Jeg har det så bra. Og så måtte jeg på en måte vise meg bare dette bladet. Se, her står vitnesbyrdet mitt. Hvor er den der strålende, bare den gleden av det at det faktisk skal... Jeg forteller hvor stor Gud er. Og så tenker jeg... Ja. Jeg skal faktisk bare gi meg ganske sånn, uten sånn veldig mye sånn helligånds... kaller ned ild og alt det greiene der sånn. Det kan du kalle på selv. Ikke til dom da. Nå ber Gud om å fylle deg med den hellige ånd og ild, fordi at vi trenger å være brennende i ånden. Vi trenger å være brennende. Men det er din bønn han svarer på, ikke min. Det er du som må be om det, og det er deg han gir det. Sant? Og det er selvfølgelig han svarer på en og annen av mine, men det er to og tre blir enige om da. Sånn. Men altså, det er du som må be om disse tingene. Be om dette, at han skal gi deg det du trenger for hver eneste dag. Og det er, men du må begynne et sted, bruke det han har gitt deg. Flere av dere har opplevd så mye sterke møter med Gud. Og det er også på en måte å få dette forvaltet, og få det ut i praktisk handling. Det er der vi liksom mangler litt, flere av oss. At vi må få det ut i handling, sånn at folk blir berørt av det vi har blitt berørt av. Sant? Og det å kjenne ham og gjøre han kjent. Ikke sant? Og hvis ikke du kjenner ham, hvis ikke du vet alle disse tingene, så er det klart det er ikke lett å formidle ham. Men vær litt som Jesus. Bare dukk opp. Og velsign. Og snik deg unna. Og se hva som skjer. Jeg tror gleden i Herren vil være helt enorm. Så har du din lille hemmelighet med Jesus. Altså, kanskje du får lov til å inspirere noen til å gjøre det samme, sånn som de gjorde med meg den gangen da jeg var nyfrelst. Når jeg trodde det skulle være sånn i menigheten, for jeg begynte å gjøre akkurat det samme og lære opp mine til å gjøre det samme. Når mennesker ble frelst, så lærte jeg dem opp til å begynne å gi og til å velsigne, ikke bare i kollekten, men til å gjøre de samme tingene. Og flere av de som jeg har rundt meg, de er ramme, de bare elsker å gå rundt med kontanter i lomma og bare vente, ok Gud, hvem? Har du noen ungdommer her? Er det noen som trenger noen ting? De er der, flere av dem, og det er bare så nydelig å se at det er en disippelgjøring det også. Men du går foran som et eksempel. Så du må jo fortelle noe da, men ikke for å skryte av deg selv, men for i undervisningsdel for å inspirere andre til å faktisk gjøre det samme. Sant? Jesus, takk for at du har så mange forskjellige fasetter, du har så mange måter å være på i forhold til å inspirere oss. Takk Jesus at du ble menneske. Takk Jesus at du
Du hadde begge beina planta på jorda, men du hadde fokuset ditt i himmelen, på de himmelske ting. Takk, Jesus, at du berørte mennesker, du berørte spedalske, du berørte fattige, du berørte presteskap, du berørte de rike. Du gjorde ikke noe forskjell på folk av noe slag, men du berørte menneskeliv. Og takk at du fortsatt gjør det, og takk at du fortsatt ønsker å gjøre det gjennom menigheten som er ditt legeme, der du er hodet, som fyller alt i alle. Takk, Jesus, at du har overdratt autoriteten til menigheten, og at du har gitt oss myndighet, makt og mandat til faktisk å formidle det som du gir oss, til å sette mennesker i frihet, både fra sykdom og kanskje fra fattigdom og fra alt mulig rart. Men takk at du har en sånn, uansett hvor mange ganger vi leser denne Bibelen, så ser vi nye sider ved deg som bare inspirerer og styrker. Jeg ber her om at både jeg og disse som hører stemmen min, rett og slett bare skal kjenne at du har inspirert oss til å bare gjøre mer av det vi holder på med, og kanskje tenke litt utenfor boksen. I det å være til velsignelse. Jeg ber om at egentlig hele Sortland og omegn skal det være god sladder om at det plutselig er noen som har betalt regninga deres, eller noen som har kommet med en blomst, eller noen som har gitt dem en gave, eller hva som helst. Jeg ber om at du gjør bare folket her sånn skikkelig kreative i måten å velsigne folk på. Om det så er å gi bort et par votter de har strikket selv, eller hva som helst, er det bare gjør folk kreative. Ikke liksom steng dem inn i en boks, men la dem få lov å berøre menneskeliv med din kjærlighet og din omsorg. Så vil de etter hvert finne ut at det er du som har sendt hver eneste en. Takk, Jesus, at det er noe med dette her med at du har full kontroll. Så Jesus, jeg ber om at neste gang jeg snakker med disse folkene, skal de komme løpende med fortellinger om hvordan du har brukt hvordan du har brukt dem. Takk, Jesus. Og så ber jeg her om at hvis det er noen her som har drivet og bedt om en berøring i den ene eller andre formen, så ber jeg om at du virkelig skal svare på de bønnene, at du skal bare forløse bønnesvar her. Ikke bare i dag, men utover uka, utover tida som ligger foran. Men Herre, hvis det er noen som har kommet hit og tenkt, åh, jeg må ha forbønn, jeg trenger noen til å be for meg, så ber jeg om at du taler inn i hjertene våre, sånn at vi ser disse menneskene, at vi faktisk ber for dem, at vi inspirerer, og så videre. Hjelp oss ikke begrense deg, men heller til å multiplisere alt det du gir, alt det du gjør. Så takk for dette sted, at vi skal få lov å se at dine gjerninger blir enda mer og bedre forvaltet også her. Takk her at jeg er godt forvaltet, det er et godt lederskap, det er gode mennesker som virkelig ønsker, og mange av disse som er her, de lever i det her. Men jeg ber om at du bare skal fortsette å gi kraft og styrke og multiplisere det som du allerede holder på med. Og de som ikke har kjent at de har vært bra nok, jeg ber om at de skal forstå at de er bra nok til å gjøre det som du har bedt dem om å gjøre. Fordi det er deg det handler om allikevel. Jesu navn. Jesu navn. Så la ditt nærvær komme ned. Vær opphøyet på dette sted. Ikke bare i lokalet, men i hele området. Takk her at når vi tilber, så er du her. Med din ånd. Amen. Amen. Tormod, vær så god. Skal du ha fri, Mikkel, skal jeg sette den? Ja, bare takk, Sofie. Jeg føler liksom at vi skal bare la det der synke litt inn, og så ta et sterkt budskap og noe. Veldig aktuelt.
Musik.